Hei og velkommen til Røynes julekalender. I dag det luke 15, 15. desember, som vi åpner. Og det jeg gjerne vil prate om i dag, det dreier seg om originalitet. Jeg husker en gang jeg skulle besøke datteren min på videregående skole. Og så går jeg inn ene døren, og i det jeg går inn den ene døren på skolen, så kommer en jente imot meg. Hun var veldig flott jente, hun hadde langt, lyst hår, hun gikk en med, og hadde svære øyevipper, hun var godt sminket, hun gikk i en Canada Goose-jakke, hadde på seg noen jeans og noen sko, og så smilte hun til meg, og så sa hun hei, sa hun, og jeg visste jo ikke hvem dette her var. Men jeg tenkte at dette var en venninne av datteren min. Og så gikk jeg litt videre bortover gangen, og så skulle jeg inn på kantina hvor jeg skulle møte datteren min. Og i det jeg kommer rundt døren, så tror du ikke hun var der igjen da, hun jenta? Og jeg, vet du, oi, er du der allerede, sa jeg. Hei. Og så kikket hun på meg, altså som jeg var Jack the Ripper. Det var ikke samme jenta. Men hun var bare helt clean lik. Hun var helt identisk. Og når jeg kikket da rundt på kantina på skolen henne, til min datter der, så var altså, alle jentene så helt like ut. Det så ut som en kloningsfabrikk. Og dette bekymrer meg litt. Det er en som heter Edward Young, han levde mellom 1500- og 1600-tallet. Han sa det at vi er alle født som originaler. Hvordan har det seg at så mange dør som kopier? Og jeg tror faktisk at de modige, de forblir originaler hele livet. Eller de modige, de tar tilbake og finner sin egen originalitet. For kanskje du har mistet din originalitet. Kanskje du har gjort det. At livet har gjort at du har blitt likere og likere, at du har prøvd å innordne deg med alle andre mennesker. Prøv å være like, kjøpe de samme klærne, prøv å gjøre de samme tingene for å føle tilhørighet. Se bare hva ungdom gjør i dag for å kunne være med på russebuss. De går jo over på tvers av hvem de er som personer kanskje, og deres egne verdier, bare for å passe inn på denne russebussen. For å være sammen med mennesker som de ikke engang liker. Så dette her med å være original, det er kanskje en av de viktigste oppgavene for oss som foreldre å lære barna våre det. Men kanskje først vi må gjøre noe med oss selv. Sette oss foran speil og så se inn i det speilet og se oss dypt inn i øynene og så tenke, er jeg original? Er jeg meg selv? Forsøker jeg å være noe annet enn det jeg er? Sannsynligvis så er du, og kanskje likhet med meg og med mange andre, som har klatret opp over en eller annen stige. Og så på et eller annet tidspunkt så finner du ut at du har klatret opp en feil stige. Og livet er jo litt som et stigespill. Ikke sant? Vi klatrer opp, og så plutselig så raser vi ned, og så må vi bygge oss opp igjen, og så raser vi ned. Og det som synd er hvis du begynner å klatre opp feil stige fordi at du ønsker og forsøker å være noe annet enn det du er. Så du født som en original. Prøv å finne tilbake originaliteten din. Altså, jeg pleide å stille spørsmål på intervjuene når jeg var leder, så spurte jeg, hvor rar er du? Hvor rar er du? Og jeg anbefaler alle ledere når jeg på lederkurs at de faktisk blir kjent med sine rariteter, det de litt rare på, det som skiller de ut. Og så dele det med menneskene rundt. Dette er mine rariteter, sånn er jeg. Det å akseptere sine rariteter, det å tørre å være original, tørre å være deg selv, det er kanskje en av de viktigste tingene du kan gjøre for å finne motet ditt. Være en original. Og du vet, hvem er det når vi sitter i sosiale lag, og hvem er det vi snakker om? Hva er det vi snakker om? Hvilke episoder snakker vi om? Hvilke mennesker snakker vi om? Jo, vi snakker jo veldig ofte om de menneskene som skiller seg ut.
Vi snakker ikke og om de menneskene som hva skal vi si, helt som blender inn og vi nesten ikke ser, for at de like alle andre. Vi snakker jo om disse som mer fargerike. Vi snakker om Petter Stordalen. Vi snakker om Ola Thon med den røde lua si. Vi snakker om Wenche Foss, divan. Vi snakker om Petter Uteligger. Vi snakker om disse menneskene som gjør noe annerledes, som tør å være originale. Tør du? Tør du å kjenne på din originalitet? Jeg tror at når du gjør det, så finner du deg selv. Og jeg husker, altså en, hvis du velger å tørre å forfølge din originalitet, og være en original, så vil du kanskje miste noen mennesker som ikke synes at du ok, eller de ikke liker deg. Og det er helt greit. Det viktige er jo at du tro mot deg selv, og tro mot den du inni deg, og din egen originalitet, og ikke at du skal prøve å tilpasse deg for mye alle andre mennesker. Det en dame som jeg hørte om, eller så her for en del år siden, Gry Sinding, jeg husker hun sa noe som jeg synes var veldig, veldig bra. Hun startet opp et eget konsept og stakk hodet fram, og så fikk hun ganske mye pepper. Og så mener jeg en dag jeg leste eller så en video av henne hvor hun sa noe som at jeg kan ikke tilfredsstille alle andre mennesker, jeg. Altså, jeg meg, og jeg en original, eller, og jeg må være tro mot den jeg Ja, og hvis jeg det, så vil kanskje noen mennesker ikke like meg, men så vil noen andre like meg. Og det jo de menneskene som liker meg som den jeg som en original, det jo de menneskene som jeg gjerne vil omgås med. Og dette var kanskje ikke helt ordrett, men det var i hvert fall essensen av det jeg plukket opp av det hun sa, og det synes jeg var veldig godt sagt. Så det mye bedre, mener jeg, å være original og tørre og kjenne på hvem du der innerst inne og leve det ut. Og kanskje da finne nye venner eller omgås med andre mennesker som lik den du egentlig enn å forsøke å være noe annet enn det du. Det å være en kopi, da blir du egentlig, når du en kopi, da blir du egentlig usynlig. Så mitt lille oppgave i denne luken for deg, det å sette deg ned, og så skriver du ned på et papir, hva dine rariteter? Hva det du gjør som litt rart? Hvordan du rar? Og når du gjør det, så blir du bevisst det, så kan du tenke over, ja, men det, hva positivt med det da? Hva positivt med at du har denne rariteten? Og jeg husker en tidligere kollega meg. Han hadde snakket med sine medarbeidere og fortalte at en av hans rariteter var at når noen sa noe som utfordret han, så kunne han plutselig midt i setningene mens de holdt på, så kunne han plutselig gjøre sånn. Og han virket helt uinteressert. Men det som faktisk skjedde var at han begynte å tenke. Og han tenkte og tenkte, og folk følte at de ble helt isolert fra han, men det var hans raritet. Så han, en av hans rariteter og atferdstrekk, så da fortalte han de om det, og da var de klare over det. Så i stedet for å endre det, så gjorde han andre oppmerksom på det. Sånn er jeg. Så det ikke sånn at vi alltid skal tilpasse oss alle andre. Jeg tror det viktig at du tør å være tro mot deg selv. Så håper jeg at du setter deg ned og skriver ned alle dine rariteter og hva som bra med dem. Ha en fortreffelig lørdag og en riktig god førjulstid. Tjallabais!